Nå tar vi alle sammen og går på midten av tribunen. Vent. Kommer Tom. Kan snakke litt med dere. I mellomtiden at dere setter opp banene. Når dere skal ut på banen, så må dere høre etter hvor dere skal. Ikke pannebånd. Ikke lue. Kan ikke nikke ballen når han lue. Jeg bare sier det, ellers må dere se om det. Da står jeg på Nordråsen med Tom Nordli, som skal trene 12-åringene til Skeid i kveld. De har vunnet en konkurranse på Lynkampen, cupkampen som var i april. Og de har vunnet en trening med deg. Hva tror du, hvordan tror du dette blir, Tom? For det første er det jo rart å være en premie. Det er ikke, nei, det tror jeg blir rålet. Men jeg trodde jeg skulle lede en trening fra A til Å og være pedagog. Men det er klart det er 58 unger, og det er herlig å se den nyren aktiviteten. Og da er det klart at for meg nå så blir det tema med medtak, og så går inn til å forsterke litt av det som er bra, og ta litt på unga og drive litt emosjonell førstehjelp. Det er det viktigste, som en inspirasjon. Er du spent på hvordan nivået på disse gutta her? Ja, det er jeg litt spent på, for jeg har sett dem litt etter vi har trent og sånn, men jeg regner med det er som på det fotballakademiet jeg driver med sammen med Drillo, at det er veldig, veldig spredt. Tror du du kan plukke opp noe her som du kan dra videre med avlagstreningene? Ja, sikkert. Jeg tror jeg kan lære noe av alle, egentlig. Det handler om ydmykhet. Jeg kan sikkert lære noe av en kommentar fra en unge, eller engasjement, eller noe fra en trener for den saks skyld. Men så håper jeg kan bidra med noe selv også. Og så blir det noen banning i kveld, eller? Ja, lite, men de tåler det når de var 12, eller ikke? Lykke til, da! Ja, takk! Nå, gutter, hvordan blir det å bli trent av Tom Nordli? Det blir sikkert gøy, det. Tror du han kommer til å være streng? Litt. Du da? Jeg tror han er ganske streng, men ja, det blir bra. Ja. Gleder du deg til å bli trent av Tom Nordli? Ja, det blir kjempegøy, det. Og du da? Ja, det blir veldig bra. Tror du han blir, tror du han er flinkere enn den treneren dere har i dag? Ja. Tror du? Nei. Treneren vår er kjempeflink. Ok, nå er vi kommet hit. Kom litt tettere, gutter. Når vi er så mange, så er det viktig at vi hører etter litt. Jeg trodde først jeg skulle ha en vanlig trening med sånn cirka 18-20 stykker. Og da kunne vi ha ledet en trening, det kan vi gjøre senere, med passningsøvelser og spillestil og sånne ting. Men det morsomste dere vet er vel å spille av to lag, er det ikke det? Ja. Så jeg tenkte jeg skulle gjøre det, så at når jeg tror at de deler lag, så går jeg litt rundt, og så blåser jeg litt i fløyta og retter på dere. Prøver å forsterke det som er bra, og så prøver jeg å gi noen tips. Så jeg tenkte, det jeg liker da, når jeg ser banen her, så er det med mål. For det er mange utfordringer, Skeid og andre steder, er at det er mange lag som deler en bane, og det er mange treninger som foregår at vi skal holde ballen i laget. Og så er det ikke noe mål, stemmer det? Og for å være litt streng da, så hater jeg å spille, jeg kan godt spille uten mål, men jeg hater at det ikke er noe retning. Så det er noe sikkert dem i Stabæk, dem vi slakter meg, men det er noen lag som spiller sånn at vi hadde vært best hvis målet hadde stått på tvers. Og så vinner de ballbesittelsesstatistikken, men jeg er opptatt av å vinne kamper, ja. Samme gammel du er. Sånn at jeg tenkte i dag at vi skulle tenke litt på medtak, det har dere hørt om. Ja. Hva er forskjell på et medtak og et mottak da? Medtak så tar du mer av ballen, mottak så stopper du det. Ja, jeg tenkte det. Og hva er du avhengig av for å ta et godt medtak av? Kroppsstilling. Ja, men noe inn i hodet? Blikk. Blikk, ja. Det er sikkert noen av foreldrene dine som har syklet Trondheim-Oslo og prøvd.
Jeg har aldri gidder, for jeg sykler ikke til Trondheim-Oslo hvis jeg ikke har noe Oslo å gjøre. Og så går det fly også, vet du. Så jeg tenker sånn at hvis du skal ha et medtak, så må du vite hvor du skal. Skal jeg til Oslo eller skal jeg til Trondheim? Og hvis jeg skal ta et medtak et sted, så er det jo viktig å vite hvor jeg skal. Og du nevnte noe. Blikk. Ikke sant? Og det, mange av dere tar mottak, det vil si dere stopper ballen, og så begynner dere å titte hvor dere har medspillere deres. Ikke sant? Og hvis du lærer det når dere skal lære å kjøre bil, lærer dere dødvinkel hvis dere står bak meg. Du også. En der og en der. Sånn trente Martin Ødegaard. Stod faren hans der, og så skulle han hele tiden vite hva som var til høyre og venstre for seg. Ikke sant? Så fikk han en ball. Så skulle han dra til en av sidene. Så han måtte hele tiden jobbe sånn. Og det kalles hovmesterblikk, det vil si du vet, som du helt riktig sa, blikk. Du må vite hvor du har medspillere, motspillere og ball. Og det er det som er så unikt med fotball i forhold til langrenn og svømming og andre ting jeg driver med. For at i svømming så skal jeg svømme og så skal jeg huske å snu i enden av bassenget. Dere har mange valg dere skal gjøre hele tiden. Hvor skal jeg spille ballen? Så hvis dere blir flinke til å være orientert hva som er foran og bak deg, spesielt bak deg, så det er ditt ansvar å vite hva som er bak deg. Hvis jeg har en medspiller nå som står der, så kunne han også sagt pass bak så vi kan hjelpe hverandre. Så hvis han er motstanderen min nå, og det er medspilleren min, så takker jeg medtaket mitt inn i han, men jeg tar det mot han. Skjønner vi forskjellen? Så et medtak er avhengig av et blikk, og da må du vite hvor du skal før du får ballen. Ja! Ja! Løpe herfra dit som Usain Bolt, så må du være rask. Men for å så lese spillet og ballen og motspiller, og hvis du leser fortere i hodet enn motstanderen, så kan det være senere til å løpe, men jeg har skyldstartet. Så jeg har lest situasjonen. Er vi med? Det kan gjøre trafikken også. Selv om det er noen som kjører dårlig. Så jeg har lyst til å spørre noe før vi begynner, for det fryser. Jon Arne Riise har hørt om han. Ja. Kan noen av dere fortelle meg hva han er god til? Hva kan Jon Arne Riise? Skyte. Det er enig, det er en ferdighet, det kan han. Er det noe annet han kan? Flervegg. Ja, brukbart. Kan han kaste langt? Men vi spiller ikke håndball, så det er ikke så viktig. Er han god til å nikke? Hva? Er han god til å drible? Nei. Nei? Er han god til å plassere seg taktisk? Nei. Så foreløpig løper han veldig mye. Har han god kondisjon? Nei. Ja, det har han. Ikke nå. Nå ser han ut som meg snart. Altså, Jon Arne Riise, han orker mye. Men alle som gidder å trene kan orke mye. Det er noe alle kan få utholdenhet. Ikke sant? Skyte hardt, da må du ha en ferdighet og du må trene på det. Det er litt vanskeligere enn å bli god kondisjonsmessig. Så ikke er han så god til å plassere seg, ikke er han så god til å nikke, ikke er han så god til å drible. Men han har vunnet Champions League. Han har spilt i Liverpool, Roma og Monaco. Hva er det han har som er det viktigste av alt? Vilje til å trene. For det er ikke den som nødvendigvis er best når du er 8-10 år som blir best til slutt. Hvis du er talent og ikke gidder å trene når du møter motgang. Så når Jon Arne Riise kan spille Champions League, han har et treningstalent, og han skyter hardt, og han er knallhard i huet. Det vil si at alle her kan bli akkurat det samme som Jon Arne Riise. Kom igjen. Så en til.
blå? Josefine, Linnea. Kom da. Ja. Blå angriper, rød forsvarer. Innleggerne der. Målet skal forsvares der. Hvordan? Så rolig. Hvordan vil dere markere de spørsmålene her nå I forsvar? Skal jeg forklare hva Norge gjorde? For Lars Lagerbeck sa det at det Tyskland var så gode, men også stå med kroppen fast. Du angriper, og du angriper. Skal jeg være forsvaret for deg? Det to ting. Det det vi heter målside, det vil si jeg mellom angriperen og forsvaret. Det har du hørt om. Og så det noe jeg sier ballside. Det vil si at jeg skal nærmere ballen. For hvis den ballen litt kort nå, så kan jeg bryte den. Hva gjorde Norge? Hvem sto sånn, så vi sto I pølsekø, vi? Sånn, sånn. Så sto neste mann sånn. Og hvis jeg ser på ballen nå, så vet jeg ingenting. Nå, så kom her bak meg. Løp inn bak meg nå. Hvis han løper inn der nå, og alle står sånn, så vet ikke jeg hva som skjer. Da blir mål. Det skjedde på fire av Norges baklengsmål. Fordi at kroppen var sånn, vi sto I kø for å kjøpe pølse. Så kroppen må være sånn, jeg må ha kontroll på motspiller, så jeg kan ta på han, og innleggeren. Nå jeg mellom mål og spilleren, og så jeg på ballsiden, jeg nærmest ballen. For det hjelper ikke om jeg spiller hit nå. Det hjelper ikke om jeg nærmere deg, hvis jeg på feil side da, skåreren. Skjønner vi det? For ellers det innvare bra, men alle roper hit, og da hadde jeg blitt forvirret oppe I hjulet. Ikke sant? Så ikke navnet kan du bruke, men dere vet hva dere heter. Støtte, høyre, venstre, informasjon. Ok? Ja. Kjør! Det kommer! Ja! Ja! Har du tenkt ut noen flere spørsmål? Nei. Hvorfor vil du trene for seg? Hvorfor jeg vil trene for seg? Det litt tilfeldig egentlig, fordi jeg kunne vært I Bodø og Tromsø og Kongsvinger og Marokko og Irak, for den saks skyld. Så, men jeg jobber I NRK, og jeg kan være trener I første divisjon. Men de spiller samtidig som TV-kampen går, så hvis jeg skal jobbe med TV, så andre divisjon det høyeste. Og så ringte Scheidi I mai I fjor. Og da, framfor å sitte på et kontor, så holde treneryrket levende sammen med å jobbe på TV og fotballakademi. Vi har jo et fotballakademi hver mandag for været, 2003, 4, 5, 6 tror jeg det som Egil Drillo, gamle landslagstreneren og jeg har for en gang I uka. Så det det ved siden av Scheid og sånn, så det passet. Og så det første gangen jeg I andre divisjon og ikke jobber med fotball på heltid siden 1997. Så nå det en 25% stilling, men jeg jobber 100, tror jeg. Så det ganske interessant da, for Scheid en gammel stor klubb, så hvis vi kan greie å bygge opp noe på nytt igjen, både for talentfabrikken, som har stått litt stille, og at vi kan få et A-lag I første divisjon eller Elitserien hadde vært gøy, men da trenger vi litt mer kroner. Hvem liker du best av Ronaldo Messi da? Liker og liker. På laget mitt ville jeg hatt Ronaldo. Fordi at det går på fysikk og defensivt, offensivt og hodet og sånn, men hvis jeg skulle blitt underholdt, så det tatt Messi. Men jeg skal fortelle en historie til slutt, for jeg vet ikke om jeg får kopiert den. Jeg har en sånn USB-stick hjemme, hvor en fotograf I NRK filmet Ronaldo I en hel kamp mot Østerrike I EM I fjor, 3-3. Og vi I Norge sier at Ronaldo litt dårlig oppførsel og sånne ting. Det litt annen kultur I Portugal. Og jeg var en av dem som syntes han var litt sånn ufin. Og så følte jeg han I 45 minutter, hvordan han kroppsspråk var, og hvordan han jobbet for lagkamerata, og hvordan han snakket. Da fikk jeg en helt annen respekt for at det ofte det, sånn her med oss trenere, det ofte, hvis du har gjort noe dumt en gang, så vises det. Jeg sparket deg bøttegang I 2004, det vist 100 ganger på TV.
Så mora mi ringte og spurte hvorfor jeg gjorde hver helg. Hvor gammel du? Hvor gammel jeg? Jeg 55. Det skulle du ikke tro. Så jeg har vært med lenge. Yes! Skal du ha vekta også? Da steller Tom seg i midten, og så tar jeg... Det bedre å fotografe Fletcher enn alle vi gjør det. Oh!